Hei, hei til meg. Hei. Er du trollmann, eller? Ja, du ser jeg har trollhatten på, hæ? Ja, det betyr jo ingenting. Er du trollmann? Ja, altså, jeg er jo en trollmann. Jaha, vis det da. Ja, jeg tror jeg lyver, eller? Ja, hvis ikke du viser noe, så tror jeg det. Vis det. Nei, nei, nei. Jo. Selvfølgelig kan jeg vise deg magi, men da vil du gå opp i flammer. Og så vil du besvime, og så vil du ikke huske noen ting av dette her. Akkurat. Kom an, vis deg hvis ikke så... Nei, det er ikke nødvendig, det der. Jo. Ja, vent. Ok. Abracadobi aljubagalabak! Ja, det hadde vært en ny fall. Velkommen til Discworld. Dette er en verden full av fantasi og ikke minst humor. Trollmann, som du sa i sted, det var da en slags kopi av Rincewind, som er en hovedkarakter i veldig mange av bøkene. Og han har et problem, han kan ikke trylle, fordi han har en veldig kraftig trylleformel hengende fast i hodet sitt, som plager han hele livet. Ja, de kommuniserer med hverandre, så kraftig er den trolldommen der. Men dette har ingenting med det å gjøre. Det er selvsagt Discworld-universet, men Rincewind han har ingen hovedrolle her. Her er det bare om å gjøre, og han... Det kommer jeg egentlig tilbake til, for det, hvordan du begynner å spille her, det er egentlig å ha størst verdi av hus og penger, men det finnes andre måter å slutte å spille på. For å skjønne det, hver spiller sitter med et sånt kort, det er et personlig kort, som forteller hvordan du skal vinne spillet på en annen måte. Det kortet her, det er kun jeg selv som vet. Og dette er kanskje et av de mest kraftige kortene i spillet. Det er nemlig Commander Rhymes. Han vinner her hvis trekkebunka i spillet går tom. Da vinner han. Litt urettferdig kanskje, men sånn er det. Men det som gjør spillet litt kult, det er egentlig hvor enkelt det er. Jeg har 5 kort på hånd, og jeg kan spille ett av dem. Og hva som skjer på kortet, det står her oppe med noen ikoner. Og hva de ikonene gjør, det står på den lille handouten her. Veldig enkelt å spille. Så det du gjør er å sette ut sånne undersorter, eller sette ut bygninger med å betale penger på forskjellige områdene. Men det som er typisk i den verden her, at der det er flere familier eller hus i samme område, der blir det trøbbel. Og da kommer disse trøbbelmarkørene ut her. Så det er veldig lite å tenke på, men samtidig så må du tenke på hva de andre har av sånt kort på, foran seg. For det er jo forskjellig for alle. Og det står på baksiden av handouten. Da står det alle karakterene som kan vinne, og hvordan de vinner. Men, du ser, det er 1, 2, 3, 4, 5, og noen av de er flere av. Så med 4 spillere så vet du ikke hvem som er med i spillet, og med 2 spillere så har du i hvert fall ikke peiling på hva som er med i spillet. Så bare se på brettet her. Det er jo et vakkert brett, delt inn i forskjellige zoner, og disse figurerne er jo utrolig flotte, og det med skygger på og sånn, så de har masse detaljer, og de er ordentlig gode. Men, du må ikke la deg lure av de utrolig flotte komponentene her, og gøy spill, og skikkelig fine handouts. Det må du ikke, for dette her er denne deluxe-utgaven som koster mye, mye mer enn det du gjør i vanlig utgave. Så brettet er også litt større. Disse figurerne her, de har 3 brikker, og du får ark i stedet for disse pappkartongene her som handouts. Det ser altså sånn ut. Spillet kan bli ferdig på flere måter. Den går tom, da er det det som har høyest verdi. Eller at noen har oppfylt kriterier på kortet sitt i starten av turen sin. Og nå er det som har klart det, fordi han har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 og 1 til. Han har da mellom 7 og 9 sånne sattmarkører. Nøyaktig. Da har han vunnet. Hvorfor sier jeg mellom 7 og 9? For i Discworld, hvis noen sier tallet mellom 7 og 9, så vil verden eksplodere. Heldigvis så er ikke en sånn, så jeg kan si 8. Så brettet har vært delt opp i mange zoner. Zone 1, zone 2, zone 3, og 4, og 5, og 6, og 7, og 7A. Jep, 7A og 9. Så det er 7, 7A og 9. Det er jo sånn vi teller vanligvis, er det ikke det? Jo. Og terningen, den har også 7A et eller annet sted her. Ja. Kortene er utrolig stilige for de som kjenner verdenen.
Du har samme artisten på alle kortene, så det går igjen til en gjengang av hele greia. Og teksten er tydelig å lese, og symbolen er enkel å forstå. Så har du lest bøkene, så forstår du på en måte hvem disse folkene her er, og du klarer å kose deg med dem. Errol, Ribs, The Watch, det er en kjent sak. Ja, det er veldig mange flotte kort, alle er unike. Så har du masse Chancellor og... Ja, ja. Så, hvem er det spillet her for egentlig? Det er egentlig for alle. Men, det er veldig mye flaks i spillet her. Du trekker kort fra en bunke, og det er de kortene som dikterer på en måte hva du gjør, men hvordan du spiller, det er helt opp til deg. Men det har også noe som kanskje mange ikke liker, det er disse rollekortene. For når du får et rollekort, så har du allerede fått tildelt en måte du skal spille på. Ja, nå skal du plassere ut så og så mange minions, eller nå skal du ha kontroll på så og så mange områder, eller nå skal du prøve å få mest mulig trøbbelmarkører, eller nå skal du bare trekke kort så fort du kan for å gjøre bunka tom. Det er liksom sånn, du blir diktert til å bestemme hva du må gjøre selv. Det som ofte kan skje, det er jo, eller ikke så ofte da, men så lenge han her ikke er med, så kan det skje at bunken går tom. Og da er det den som har akkumulert mest verdier i spillet som vinner. Så da må du tenke litt på hus og minions og antall områder du har, hvor mye penger du har. Så da er det eget spill i seg selv det da. Men i tillegg, hvis du bare fjerner han her, så er spillet mye bedre, synes du det er. Dette kan du godt ha med som første gang, for da vinner jeg for noen, sånn, uten egentlig grunn. For det er ingen som har kontroll på hvor fort denne bunken går tom. For det er alltid noen som kan tenke seg om og si at, ja, men nå kontrollerer han fire områder. Så hvis han gjør det i starten sin tur, så vil han vinne. Da må jeg stoppe det. Neste man tenker at, ja, jeg skal være enig med det, men hvis jeg gjør det, så vil neste man ha åtte sånne herre trøbbelmarkører, og da vil han vinne. Så jeg må ikke gjøre det heller, og jeg må tenke på, hva skal jeg selv for noe? Jeg må jo også vinne på en måte, så uten å avsløre hva min taktikk er for noe. Så det er en del tenking i spillet sånn sett, og du har fem kort på hånd, så det er ofte stor mulighet for at du kan velge taktisk ifra disse da. Ikke avsløre at du skal ha minions eller hus eller noe, men prøv å sprede litt ut, og være litt vag. Kanskje det lurer deg med oss å legge masse minions først, og etterpå så kjøper du hus der for å få kontroll i stedet for. Så det er et gøy spill. Det er egentlig skal alle vinne, og reglene er utrolig enkle. Dette her, det er regelhefte. Det består bare noen få sider. Og her er det bare sånne oppslag som kan komme underveis med sånne spesielle kort som kommer. Ellers så har du det meste her. Først startet spillet, og hvordan du spiller. Det andre her, alt står egentlig på disse handouter som kan lese underveis. Så, veldig flott spill. Gøy. Det er skikkelig plagefaktor i spillet her, for du angriper hverandre hele tiden. Du stjeler kort for hverandre, du tar penger for hverandre, og du saboterer bygninger for hverandre. Det er absolutt et spill som du kan bli mye plaging i. Og hvis du ikke liker det, så må du kanskje se etter noe annet. For dette her er veldig mye interaksjon i, og det er ganske kjapt å spille det. Så det var en positiv ting i tillegg. Så, Discworld er et veldig fint spill. Og det er en fantastisk verden. Jeg begynte å lese Discworld etter jeg fikk se spillet her. Og jeg synes disse kortene her var utrolig vittige, og de hadde masse karakterer i seg som virket spennende å prøve. Så, et lett spill, det er det. Det er ikke for en typisk gamer-gamer, men en som har lyst til å ha en koselig kveld med noen venner.